Takk, president. Et par kommentarer. Dette med kongen og kongefamilien har vært tatt opp av flere, og at vi i hvert fall burde gi de muligheten til å være fri. Så sa jeg i starten av mitt innlegg at denne saken dreier seg kanskje mer om helheten i forslagene enn enkeltforslagene. Jeg tror vi kan si at hadde det ikke vært for at kongefamilien selv så sterkt ønsket at det som omhandlet de skulle stå i grunnloven, så hadde de ikke stått der. Men det var nettopp av respekt for, som Lindow nå var inne på, at de ønsket det, at det fortsatt står der. Så kan det godt være at det skal endres på et tidspunkt. Men det er faktisk viktig å ha med seg når man snakker om disse forslagene. Så er det slik at noen av oss også har et forhold til det religiøse innholdet i tros- og livssynssamfunn. Jeg må si at som livssynspolitisk talsperson i en periode i starten av mitt stortingsliv, så ble jeg overrasket over, jeg satt i en del utvalg og sammen settinger der det var folk fra flere trossamfunn, hvor de etterlyste at vi måtte stå sterkere på det som gjaldt vår tro og vår kristne tradisjon. For det var grunnlaget for de, det var å stå sterkt på det. Så det som vi har i grunnloven nå, dreier seg jo ikke om det. Men det som vi har i grunnloven nå, det handler for meg først og fremst, og jeg har vært nå med så lenge at jeg har vært igjennom disse debattene i 2012, når vi behandlet saken da, i 2014 og senere. Det er folkekirken som slås fast, og underbygging av folkekirken. Og jeg kan ikke fri meg fra å tenke, ja vel, så fjernet vi den norske kirken som folkekirke. Hva da? Hva så? Hvem skal da være til stede i hele landet? Hvem skal da være der og stille opp når hendelser skjer, der folk trenger et sted å gå for å få trøst, for å få hjelp, for å få noen å snakke med? Dette er jo helt sentralt i folkekirkens oppgave. Hvilket alternativ skulle være til det? Det endrer ikke noe på dagens avstemning av president, men jeg hadde bare lyst til å ta det perspektivet med også. Som representanten Hagen var inne på, der er en historie, der er noe som er bygd opp over tid, og der er absolutt ikke et rop i folket om å fjerne folkekirken som er der når vi trenger det.